Oi! Da er flytryggisen allerede. Det kan bare bety én ting, det, mine venner. Det er klart for sportsklubben, din ustabile venn som du aldri blir kvitt. Og dette her er ikke hvilkens som helst sending. Det er nemlig siste ordinære program før jeg tar en svært velfortjent ferie fra denne trioen, nemlig Erik Follestad, Ren Olavsen og Mats Hansen. Morgen. Hei. Har du pakka speedoen og er klar for litt ferie? Nei, ikke enda, men det er ikke lenge til. Så den gule speedoen er tatt ut av skapet, i hvert fall. Gul, ja. Gul er din farge. Ja, er det det? Nei, det er ikke min farge, men jeg har fått den. Jeg må vente kanskje litt senere på sommeren. Ja. Du blir mer sånn gulbrun? Nei, jeg blir brun. Ja, det har jeg min tvil om. Du har litt sånne pigmenter som meg, og det er ikke, du blir ikke brun. Du blir rød. Jeg blir brun. Skotske pigmenter. Yeah. Du da, Helene, du skal vel være med på noen TV-program og markedsføre deg ytterligere før du tar ferie? Ja. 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 Nå har du blitt mer ærlig etter hvert. Ja, jeg har lært meg det. Du breier all. Det lønner seg ikke å lyve. Nei, du sier så. Mats, hvordan går det med deg? Good, thank you. At det var, sa du? Thank you, I'm fine. Ok, internasjonal. Okay. Mm-hmm. Har det blitt så svært dette her nå at nå... Bikka 50 000, vet du? Ja, nei, jeg har jo fått en forespørsel på Twitter nå fra et BBC-program som vil bruke en Instagram-post. Video la ut der. 8 out of 10 cats med Jimmy Carr. De skal nå, vil gjerne bruke den i sitt program, da. Så nå har jeg på en måte, de blir for smått med denne potit-norsken. Skjønner, vi tar en titt på hva man snakker om. Du slår i slaba! Ja, det er jo alltid fint med nakne menn. Men er det litt bittert at du ikke er med her, med tanke på hvor opptatt du er å eksponere deg selv? Plutselig så lykkes du, men du er ikke med, du er kameramann. Og så er det en eller annen junior som får gleden av å være center of attention. Det er ikke junior faktisk, han er en av de beste spillerne våre. Så mye følger du med. Hvor gammel er han der da? Ja, han var så liten ut. Ja, ja. Hva, kroppen, eller? Ja, okay. Ja, han er faktisk bare overkant av, eller 20, tenker jeg da. Men, ja, er ikke det junior? Jo, men han er jo, eller det er jo ikke det per definisjon. Okay. Men han er bra. Men tilbake til spørsmålet ditt. Her er jo bakmann da, så liksom jeg trekker i trådene og slipper trynet mitt på TV, da går det internasjonalt. Så jeg kanskje, jeg må ta det som et hint, jeg vet ikke. Ja, det hadde jeg gjort. Mm. Tror du han lykkes internasjonalt, Folle? Litt øving på engelsken, så... En del øving på engelsken. Ja, for det du hører, det er liksom bonde-engelsk. Ja, det er drammen-engelsk. Ja, det er det, og den er ikke, international. Ennå, den har du inne. Den er, ja, det er helt fantastisk. Men Mats, du har savnet at vi markedsfører oss litt i dette programmet. Ja, vi har blitt såpass store nå med denne da, ikke le-suksessen, som alle kjenner til. Bør ikke forklare det nærmere. For å si det sånn. Så tenker jeg. Det kommer litt innspill akkurat det der. For det var vel du og jeg som hadde 2 millioner, cirka, røffelig... Ja. Og så var det Henriksen som fikk kake av toppledelsen. Ja, du så det, ja. Jeg har fått med meg det. Mm. De gadde ikke å vente til vi for eksempel var her. Nei. Ved å gratulere oss. Mm. Nå skal jeg si at jeg spiste faktisk ikke kake. Og det har jeg sikkert det... vondt for å tro. Ja. Men det gjorde jeg faktisk ikke. Det går an å holde litt igjen. Skrella det marsjepanen nok og tok det i sin helhet. Nei, jeg er ikke så glad i kake. Du er ikke det? Okay. Nei, og jeg vet, det er ingen som tror på, men det er faktisk faktisk... Er du ferdig med å snakke om kake nå? Ja. Ja, da kan vi fortsette. Jeg liker at du svarer på din egen. Da får jeg de svaret jeg vil ha. Du må liksom unnskylde deg før. Jeg vet at dere ikke tror på det, men... Mm. Ja. Uansett, så tenker jeg, vi må ha merch. Ja. Så jeg da pratet med vår sjef Joachim Skogvold. Kan vi bestille og lage våre egen t-skjorter? Han sier da, det er greit, men legg det på ikke noe mer enn 7-8 tusen. Skal vi ta en titt på hvordan det gikk? Som en liten prank, så har jeg da bedt leverandøren sende en fake faktura på 78 tusen. Jeg har satt opp et skjult kamera rett bak plassen hans, så skal vi se når han åpner den fakturaen, om vi får en reaksjon. Vi har jo et oppføring at vi skal få andre laget til det ene laget. Ja, nå fikk jeg faktura for Ulrik Arneberg på 78 000. Hæ? Hva faen var jeg... 78? 78 000. 250 t-skjorter. Har du gått 250? Det går jo ikke. Jeg kan ikke bruke 78 000 kroner på t-skjorter. Har den det? Det synes jeg du har fortjent. Nei. Får vi ikke t-skjorter da? Nei, men har han ikke fått noen beskjed om liksom, hvor mye penger? Vi snakker om en sånn 10 000 kroner eller noe? Ja.
Ja, vår kjære sjef Joakim Skogvold syns det var dyrt, men kvalitet koster, som jeg pleier å si. Og dette her da, se på dette her. Hæ? Min er ikke så kul, Mats. Du har bommet litt på fargen. Ja, vet du, det er enig. Ja. Den anner seg til katalogen. Og min skulle vel egentlig være hvit. Ja. Men jeg er veldig fornøyd. Mm. Ja. Vi kan jo love at dette blir premier utover. Ja, det kan vi faktisk love. Og du har ansvaret med å poste ut, for jeg er så veldig dårlig på det. Men det er en diskusjon vi tar senere. Men det er jo gøy med sinte menn. Ja, veldig. Det er jo morsomt som finnes. Ja. Veldig sinne. Jeg kjenner godt til det. Ja, det er så gøy å tulle med deg. Ja, ikke sant. Ja. Men føler du at du er tilgitt å få fornyet kontrakt her i sportsklubben? Nei. Nei? Det gjør ikke. Nei. For en tid tilbake, så ble du med rette æreskjelt på direktesendt fjernsyn. Vi skal ta et lite tilbakeblikk. Mats Hansen borte og klager på dommeren. Igjen har jo blitt en liten sytrekopp, Mats Hansen. Det er kommentator Geir Håkon Olsen som sa dette da Mjøndalen møtte Bodø/Glimt. Og vi er jo litt seine med tilsvarsretten, for du kalte den jo dust. Okay. Da må han få lov til å svare på det, og det har han selvfølgelig fått lov til her i sportsklubben. Mats Hansen, sitter du der på riksdekkende TV og kaller meg dust? Trond Olsen, han er 20, 25, kanskje 30 kilo. Det forventer jeg at du klarer å stå imot. Eller er det fordi at du er bitter du driver og sutrer? Fordi at du ikke spiller i tippeligaen? Fordi at du ikke er kaptein på Mjøndalen lenger? Eller er du kun ute etter oppmerksomhet? Nå får du ta et valg. Karrieren din, den går mot slutten. Enten så blir du husket igjen som spilleren som driblet et helt lag, som var som Maradona. Fantastisk teknikk. Eller så kan vi huske deg sånn som du var på Aspmyra. Du slår passningen fremover. Det har ikke vært en spiller der på 30 år. Det er ditt valg. Ta det. Enten så sutrer du, klager og syt på alle sånn som du begynte med, eller så blir du husket som en positiv fyr i norsk fotball. Det er ditt valg. Lykke til. Ja, Mats, hva er din reaksjon på slakten? Aller først så vil jeg tenke at hvis du kommenterer, så burde du vite at det ikke heter Tiplingen lenger, men Eliteserien. Ja. Og så var det litt morsomt for Trond Olsen, for han har jo baklommet om i hele kampen, men der så kom han frem og var synlig litt øyeblikk. Vi tappte kampen, altså. Det kan jeg ikke. Men nei, altså, jeg ønsker først og fremst å bli husket som en som sutrer. Og hvis noen også husker målet mitt, så er det fint. Ja. Men er det, det kommer veldig ofte frem, det må, har du bare skåret ett? Ja, men det tok meg det nå. Målet mitt, det høres som jeg har skåret på rett mål, og det er ikke langt fra sannheten. Nei. Du er ærlig i hvert fall, det skal ja, du ha. Takk. Folle, Mats, vi har jo sunget litt i dette programmet. Vi har bydd på oss selv. For vi går ikke av veien liksom, for å ta en trall i lyst til lag. Nei, absolutt ikke. Vi tar oss ikke selv høytidlig, som jeg pleier å si. Ja. Hvor er det dere vil? Helene, du har jo på en måte ikke tatt liksom blitt en del av fellesskapet på den måten. Jeg har aldri hørt deg synge. Nei. Ikke ærlig. Det har du. Har jeg det? Ja. Nei, det tror jeg ikke jeg har. Det har du. Når da? Vi sang jo på julesommerbordet. Ja, vi sang duett. Vi sang duett. Vi sang duett, det er riktig. Men du har jo også avslørt etter hvert at du har sunget i kirkekor. Å ja. Men vi... Det toppa ikke hitlistene, det vi nå skal se. Men vi skal 7 år tilbake i tid. For da charmerte denne gode jenta med en god bit av en låt. Nei, nei, nei. Love to hate, turning hate to love. Oh yes, we love to hate. Vi klipper landinger, redigerer og fikser. Da er det ikke så viktig hvordan vi trikser. Love to hate, turning hate to love. Oh yes, we love to hate. Hva? Det er så digg å lande på kuren. Orker ikke poppe mitt i slankekuren. Det er lov å snike noen grader på hoppet. Da spinner du mer og får penger til å shoppe. Oi! Oi, oi, oi. Det er her. Porr. Hate to love. Waff, waff, waff. Det var faktisk... Nei, jeg vet ikke om jeg skal begynne å forklare dette her en gang. Altså. Men det var et politisk budskap bak den låta her. Ja, greia var... Ja. Ja, det var litt sånn... Det var meningen at det skulle bli holdt på liksom core media, da. Fordi det var masse sånne anonyme brukere som drev å hate da, på norske... Eller på jentesnowboardere. Så da brukte vi liksom kommentarfeltet. På samme måte som Karpe, og så lagde vi denne fengende låten. Så dere skulle få bort hate ved å lage denne? Ja, for ja. Nå i hvert fall har ingen noe på oss i det hele tatt lenger. Nei. Nei. Ja. Mm. Er du stolt av produktet dere leverte? Nei, det er jeg ikke. Det var... men det gikk ganske viralt. Det var sånn 250 000 viralt. Det har jeg litt peiling på, faktisk. Alt som går viralt. Det er sannsynligvis, og som regel, folk som gjør noe rart og galt. Eller dårlig. Ja. Ja.
Dette men, vet vi jo veldig godt i sportsklubben. Ja. Men det var jo voldsomt hodeplag du hadde. Det var jo en 3-4-5 du hadde der, og ja, ingen var A4. A4 hodeplagg? Ja. Hva er det? Vanlig lue. Ja. Oh, ja, okay. Var det ikke vanlig lue? Nei. Oh, nei. Okay. Nei. Nei, nok fjas om oss selv. Skal du spørre sport etter hvert, eller? Du? Det skal det. Det har vi. For dette er jo en slags retrospesial, og derfor var det jo veldig fint å vise en gammel slager du har mekka. God overgang. Rett og slett. Jeg er programleder, må vite. Og vi skal til et av mine favorittklipp, faktisk, for Blake Shinn. Han jobber som jockey. Og han tar jobben på største mulig alvor. Her er det noe som på en måte ikke helt har gått riktig, men det er en stayerevne her. Må bare fortsette foldet, som jeg synes er nydelig. Nei, det er helt perfekt. Men, og jeg håper virkelig at han kjenner at det lukter litt ekstra der. Og så lurer jeg vel på, hva tenker han da? Og hva tenker han bak? Det ble en viral hit med Cracking Finish som titel, og det er jo til å forstå. Men Blake er jo overvenn her nå. Ja, vi tror det. Men dette er jo, han er jo, fortsetter jo, som han skal, proff, rett og slett. Proff til fingerspissen. Mm. Vi går jo aldri av veien for en skileder eller fire i dette programmet. Og siden vi har vært inne på stayerevne, det ser jo helt perfekt ut her, men så går det litt i ball, da. Det gir seg ikke ut, heller. Nei. Der, og det er så deilig. Der, jeg prøver at jeg med mennesker tilbake. Som bare klinker på. Der er han. Er du ikke flink av mat? Håret jo, dette var igjen tappert. Hun endte jo med sånn halvveis. Det var jo ferdig med å bli en sånn altså striptease-variant her. Og det, er det gærent, Håman? Nei, det er ikke nødvendigvis feil. Nei. Nei, det er din kommentar. Velkommen til sportsklubben. Ja. Er du sånn der? Åja. Helene Ottarsen. Det er derfor jeg ikke sa noe. Helene Ottarsen. Ottarsen, ja. Godt sagt. Takk. Alle her er jo enige om at det morsomste internett har å by på, det er stuping. Og vi skal selvsagt til Filippinene. Er naken? Nei. Og at ikke det får mer oppmerksomhet på TV, synes jeg er rart, Filippin stuping. For han her, og en ting er at han lander på ryggen, men han er redd. Se på ansiktet hans. Han er livredd. Åh, han gruer seg. Og han vet det går gærent. Det er klokkerent, da. Men han er så tapper. Han kan bare feige ut og gå ned i reka. Man prøver seg fram. Ja. Ja, det der gjør så sykt vondt. Men vil du lande sånn, eller på magen? Sånn. Du kan velge. Jeg landet på siden en gang, på øret, da var jeg døv en uke. Døv type, liksom? Det var kjip. Jeg har ikke gått over. Døv? Jeg hørte ikke. Ja, sånn døv, ja. Ja. Nå skal det skje noe svære greier, Matt. Er det endelig riktig klippe? Nei. Jo, vi skal ha ukas Riks-TV-klipp. Og siden du er min venn, og jeg er glad i deg, så skal jeg gi deg en sjelden gave. Og dette kommer nok aldri til å skje igjen. Du skal få lov til å presentere... Nei, er det sant? Jeg? Ja. Nå? Lille deg skal få lov til å gjøre det. Vi skal... Hvilke kameraer er det her, ja? Vi skal til en kunstgressbane i sydligere strøk. Det er vel noen... Her har vi klippet. Se... Det er en såkalt streaker, vel, som vil ha det litt moro ut på banen her. Men nå må vi ikke snakke over latteren til kameramann. Det høres ut som deg. Takk. Det var meg. Men dette koser jeg meg godt med, for han da skal liksom gjøre en liten sånn prank, da streake en kunstgressbane der. Litt ifyllet type, litt mørkt, og han da ser jo ikke denne glassdøra. Beiner inn, og så spretter den tilbake, og bare da null blygsel, rett tilbake som om ingenting har skjedd. Ja, ja. Det er rart med det. Det er et bra klipp når du må forklare klippet en gang til etterpå. Ikke sant? Og nå har jeg presentert noen 100 klipp sammen med deg. Jeg har aldri hatt en sånn entusiasme ved min side noen gang som nå. Nei. Dette er... Men det var jo entusiasme over å få presentere, ikke over klippet. Jo, men jeg er veldig glad i det klippet her da. Ja. Det skal sies. Ja. Det var morsomt klipp, det var det. Takk. 7 år gamle Ethan Hall, han fikk den store æren av å synge den australske nasjonalsangen. Men så fikk han en liten utfordring. Australia,
ikke dette en såkalt hjerteknuser da, Helene? Å jo, så skjønn. Det er stayer det også da. Det her er det potensial altså. Og det, alt kan jo skje for det. En liten hikk, det kan være plagsomt det. Du, det har jeg selv vært med på, så det kan skje. TV-intervjuer, det gjøres hele tiden, og det går som regel ganske prikkfritt, og de gjør det for så vidt for gutta i front her. De gjør jobben sin som de bare kan. Men det er jo en far her, og han har med seg barnet ut, og ballen vil man jo fange. Dette er gøy! Hva er det som skader seg? Ja, han demper litt med foten her også, eller? Ja, altså, demper ungen? Ja, det er jo reaksjoner inne i bildet her, men Helene, er det... Våkner, heter det? Våkner morsinstinktet? Når er det sånn man skal behandle barna? Er du gravid? Gratulerer! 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 Du hørte det her først! Ja, ja, ja! Gratulerer! Dette er jo fantastisk! Jeg vet ikke, Martin, jeg har ikke... Altså, morsinstinktet... Men jeg relaterer meg mer til den fangeballen-instinktet, egentlig. Du har ingen morsinstinkt, man tror det. Noen ganger er det bare å spørre seg, hvordan i alle dager gikk dette her bra? Fordi Nei. Ingen. De sitter helt iskallet. Ingen blir skadet. Nei. Det er helt sinnssykt. Hun en der. Som sitter rolig. Hun er fysiker. Hun bare beregner. Den andre der. Det er så sykt. Å fy. Der. Hun sitter helt rolig. Rett og slett. Helt rolig kanskje. Gikk veien. Nei, men altså, jeg tenker umiddelbart sånn. Hvis det skulle skjedd noe da med disse folka langs veien, og gjerne de som sitter på kanten av den muren. Jeg hadde ikke syntes så veldig synd på dem. Du sitter jo ikke der, og det er rally. Og det er mulig jeg er kald, men da er du dum. Helene, du har fått en oppgave av meg. Ja. For du skulle ta med et klipp, ja. Og ikke overraskende så handler dette om snø. Det, ja. Ja. Vi kjører i gang, så kan du bare lose oss trygt gjennom. Ja, det forklarer seg selv. Follow på Hemsedal. Da er den på after. Det er på vei hjem, men det er for det. Her er det altså... Dette ser ut som en triks. Ja, det gjør det. Det er det som... Det er så rent liksom. Man bare rett på magen. Dette er humor frem i puse form i ditt miljø. Ja. Jeg må bare si, Helene og Mats, tusen hjertelig takk for fantastisk innsats. Dere er herlige å jobbe med. Leverer alltid varene. Nå er det alltid vel varene. I sine pølser. Nå er det klippet til Follo nå, eller? Ja, det var det da. Hva har du tatt med da, Follobass? Her er det jo skjedd noe... Her har det blitt noen misforståelse, tror jeg. Det er noe dårlig kommunikasjon. Jeg tror vi legger det på den i dag. Så... Du har ikke... Nei, jeg har misforstått. Fikk han mange oppgaver før i dag? Nei, det var den. Det var den, å komme. Det klarte meg. Ja, en av to, da. Ja. Ja. Det er ikke så allgjert til å være med, da. Ikke så verste, altså. Om liksom du gikk på skolen, du klarte å skrive navnet riktig, men der stoppet det. Ja, det var akkurat. Ja. Men jeg skal redde deg, jeg er jo din aller beste venn, som vi vet. Og vi skal til noe svært morsomt. Det er vel ikke akkurat så sportslig. Men det er en godbass her som rett og slett skal prøve seg på isbading. Jeg trodde ikke at du hadde det klippet, Martin. For det er jo da vi var på hyttetur i Vien. Ja, det er jo Martin det, ja. Ja. Men også, hvis du tappte det veddemålet da vi spurte kort her og sånn, så måtte du ut og bade. Men det er jo, da er det jo greit, da er jeg som har filmet det. Alt i kamera i nærheten når vi er ute. Ja. Det var ikke noe rart at han gikk gjennom isen. Nei, det er fordi isen var tynn, ja. Helene, ja. Synes du synd på han? På deg? Ja. nei. Nei, det gjør ikke direkte synd på han. Nei, selvforskyldt. Ja, ja. Jeg gleder meg til litt ferie fra dere nå, sånn at jeg kan gå til psykologen min, få dette tjukkastempelet. Jeg var hos min i går, jeg var faktisk ganske ålet. Ja, ja. Klyftet her litt og fått litt svar på ting. Og, ja. Ikke svar på alt, men litt rann. Det er godt å høre, Folle. Jeg ser at du er en ny mann allerede i dag. Mm. Men arbeidsoppgavene, de husker du ikke. Nei. Vi kan ikke ta alt på en gang. Mats, vi har kommet til det siste. Og det er jo at du og Vollestad har jo holdt på med skjult kamera. Mhm. Og hva har dere drevet med denne gangen? Denne gangen, det har vi forlåt gjort før. Vi gjentok den suksessen, kan vi kalle det, ja. I hvert fall, vi dro på en betydning på Storo igjen, og da var oppgaven enkel.
Når noen gikk inn for å handle, skulle vi gå og holde på en bil. Den som slapp først, hadde tapt. Jeg har mistet ringen min, André. Jeg kan flytte bilen, jeg. Jeg kan det, men jeg vet ikke om det er. Kan du gå bare rundt og se om det finner på andre siden her? Nei, men du må se under, da. Ja, men jeg tror det ligger bak dekket der. Kan du gå rundt og se hva det ligger der, for jeg trenger ikke å leite lenger. Ja, men du ser. Jeg har så lurt litt på hva det er med nå. Nei, nei, men det er klart at når jeg har kjøpt en giftring til 3 månedslønner, så er det hyggelig at den ikke mister den, da. Ja, det er klart. Det blir jævlig mye kjeft på. Det blir jo litt kjeft, da. Espen, kan ikke du bare gå rundt og sjekke? Nei, men du må jo komme deg ned der og se. Nei, men jeg ser herfra hvis du går fra andre siden og kikker. Den er ikke på andre siden, den er under her. Nei, men jeg tror den ligger under dekket, og hvis han kjører da, så blir den overkjørt, og det er jo den der diamantgrat som blir knust. Nei, men... Kan ikke du gå og se om den ligger på andre siden av dekket? Diamantet knuser jo ikke, gutten min, men det er jo, hvis du ser... Du ser jo hvor den triller eventuelt, da. Nei, jo, men jeg trodde... Men det er en grop på andre siden der. Nei. Jeg vil ikke at han skal kjøre over ringen vår. Er det greit? Det er din, ikke min. Det står Mats og Folle for evig, og da er ikke det for evig hvis jeg blir ødelagt av ringen. Det skjønner du også. Men du må ikke se hvor er den ligger. Ja, ikke ta den tomt til meg. Han har dårlig tid, har du ikke det? Jeg har, folk som står og venter. Få han til å dra meg ut, da. Kan ikke du bare dra meg ut, da? Nei, han får greie selv. Det er greit, Mats. Folle, kan du dra meg ut? Nei, jeg sitter fast. Sånn, da. Hæ? Sånn, takk. Han kan hjelpe deg opp. Tenke seg til, Folle, du vant. Den tapte jeg. Ja, den vant jeg. Den fortjente du. Ja, gjorde det? Ja. Ja. Gjorde kanskje. Ja. Ja. Men er de et søtt par? Å, så veldig søte. Mats og Folle for evig. Kan vi lage en t-skjorte med det også? Vi hadde vært et bra par. Jeg tror det faktisk. Det er jo litt vemodig å si det, men dette var det, som det jo heter. Hvordan har det vært å være her denne sesongen? Vi begynner med deg, Folle. Det har vært litt vondt, men mest bra. Og jeg må faktisk ærlig innrømme at jeg har kost meg med alle sammen. Så nå er jeg oppriktig og ærlig og for en gang skyld hyggelig. Utrolig fint sagt. Veldig fint. Hva med deg, Helene? Det begynte ganske pinlig, og det gikk mye utover meg. Men så liksom, gikk det over i å hetse Mats, og da trives jeg bedre. Så det har vært stigende kurve, veldig hyggelig. Kjærlighet er vanskelig. Ja. Er det ikke det, Mats? Man må gi og ta. Jeg vet ikke om det er vanskelig, men i hvert fall hets er lett, tydeligvis. For det har du fått det med glans mot meg her. Det startet fint med at det var liksom særlig Folle og så litt på Helene. Ja, vi må ikke glede. Du er ikke alene om å bli hetsa her. Nei, og så avslutter du med meg, da, så jeg håper liksom, da, nå er vi ferdige med meg for en stund. Nå er det vel egentlig din tur? Ja. Jeg tror det. Ja. Hvordan synes du det har vært å være her, Martin? Ja, det har vært slitsomt, sjelsettende, men mest av alt gøy. Dette er en jobb for deg, først og fremst. Det er en jobb, og sånn er det, men jeg gjør det profesjonelt, på sett og vis. Men vi må også si tusen takk til alle som har sett på. Vi kommer til å legge ut masse gøy på Facebook i sommer, og så er vi tilbake igjen til høsten med mer sportsklubben. Og da er det bare én ting å si. The floor is lava! Det er det dummeste.